Og der er vi inn ifra Arendalsuka. Her er vi ifra dag 1. Vi står her på Havbrott, har landet inn i pollen i Arendal, og er klar for en heftig uke i Arendal. Med oss har vi spederstyrmedlem Erik Ultang Birkeland. Hva har du gjort i dag? I dag har jeg og Silje i spederstyret vært på et interessant arrangement som handler om barn i vedvarende lav inntektsfamilier, som det heter, og hva vi kan gjøre for å få opp deltakingen av dere i fritidsaktiviteter. Ja, hva kan vi gjøre for å øke deres deltakelse i fritidsaktiviteter? Ja, nei, det ble peket på litt forskjellige barrierer. Økonomi er opplagt en viktig barriere, så det er jo en diskusjon om et sånt fritidskort som skal komme, da, som skal på en måte sponse litt fritidsaktiviteter til barn og unge. Og så er det jo litt der med å legge til rette på et språk og se generelt på de barrierene da, hva vi kan gjøre for å bryte den ned. Ja, for deltakelse i frivillige aktiviteter er tydelig veldig viktig for mange. Og med oss har vi også Kirsten Margrethe Eidem, og du har vært frem og sett en rapport som tyder på at deltakelsen går ned. Vil du fortelle litt om det? Ja, for i dag så ble jo Ungdata-rapporten sluppet, eller offentliggjort her da, på Arendalsuka. Og der viste seg at sånn organisert fritidstilbud, det har gått ned i løpet av pandemien spesielt. Og på lengre sikt så kan jo det her påvirke ungdommer på flere måter, for de vet jo egentlig ikke helt hva de har gått glipp av, og vet jo ikke helt hvilke konsekvenser det her kan ha om for eksempel 3 til 5 år. Som dere hører så har det vært en innholdsrik dag, og vi er egentlig ganske klar for landing, men før det så skal vi snike med oss partilederdebatten. Så vi melder takk for oss for denne gang, og velkommen tilbake i morgen.